broken down and tired of living life on a merry-go-round. You can't find the lighter, but I see it in you, so we're gonna walk it out. We gon' walk it out and move mountains. And I'll rise up, I'll rise like the day. I'll rise up, rise unafraid. I'll rise up, and I'll do it a thousand times again. And I'll rise up high like the wave. Steffi, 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 her får du stående applaus fra en samlet H3 Arena, og ikke minst også fra mentorene. Hvordan har du det nå? Ja. Tror ikke jeg hadde det bedre før. Du ikke hadde det bedre? Men hvordan føles det å få en sånn mottakelse da? For den opptreden. Du, det det som drømmen. Det derfor vi her. For det derfor jeg står her. Og det derfor jeg vil videre. Ja. Du, litt av et kupp, Lene. Og ja. Stjele Steffi. Jo, jeg vil jo si det. Absolutt. Herregud, Steffi. Det der var utrolig. Det var rett og slett mektig. Det var sårt og mektig på samme tid. Og jeg bare kjente en sånn energi bare rundt meg, også her fra den som sitter. Helt sinnssykt. Det er bare å glemme. Ja, det er helt rått. Ja. Så... ja. Det var veldig bra, Steffi. Og hvordan du løftet det mot slutten der, det var virkelig bra. Ja. Det er gjennomgående gjennom hele låta. Så var du var i kontroll uten å prøve å kontrollere det. Det var du som ledet låta, det var ikke låta som ledet deg. Og du var sårbar, og du var mektig, og du var alt samtidig. Og til og med når du holder på å knekke, og jeg hører på stemmen din, og du peker på Lene, så er til og med det vakkert. Alt du gjorde, det var helt fantastisk, helt fantastisk. Det skjedde noe i det samspillet også på scenen, mellom i musikersamspillet, som er helt spesielt. Og det er de øyeblikkene som er grunnen til at vi holder på. Det er det. Ja. Ja, du. Jeg må bare si også at måten du har tatt til deg, vi har jobbet ganske mye denne uka her, og måten du bare har gått inn og gjort jobben, og bare virkelig gitt så mye av deg selv i låta,
Og det kommer så godt frem som det her, og det var bare, ja, hva skal jeg si? Jeg skal ikke si noe mer, jeg bare... Nei, du kan bare egentlig si stem. Ja. Det kan vi alle si. For vil du ha med Steffi videre, så taster du tallet 8. Sender det til 26400, eller ringer nummeret som står på skjermen, eller stemmer på TV2.no. I en stor applaus til Steffi! Steffi!